Velkommen til den uh, siste del av uh, undervisningen som vi har hatt om Salomos høysang. Salomos høysang er jo den beste av sangene, den høyeste sangen, som det står. Det er uh, så interessant. Billedspråk, ja. Uh, intimitet, ja. Forholdet mellom Jesus og ditt og mitt hjerte. Det er det det handler om. Brud brudom, for å få det ned. Jeg har prøvd i vårt hverdagsliv, som har med Fremgang, utfordringer, ting som vi ønsker skulle ha vært forandret. Og så er Jesus der for å hjelpe oss. Så vi kom til kapittel fire nå, og hvor Jesus utbryter Og mye av denne undervisningen i kapittel fire handler jo om hvordan Jesus ser på oss. Og det å få tak i det er jo så viktig. rettferdiggjort. Og han begynner å proklamere, 'Hvor fager du er, min venninne.' hvor fager du er. Dine øyne som duer, ditt hår er som en jord av gjeter som leirer seg nedover Gileadfjellet. Dine tenner er som nyklippede får, alle stiger de opp av badet, og ingen av dem er uten lam, osv. Dine lepper er som en skarlagensnor, og din munn er yndig. Som vi også leser. Det er jo så vakkert og så flott. Og din tinning er som et granatepletre bak sitt slør. Og din hals er som Davids tårn. Altså dette har med vårt forhold til Kristus, vår vekst, å gjøre. Alt dette. Det handler om en veksttid, men det er faser i den. Faser hvor vi, det er vanskelige faser hvor det går, er mye fremgang. Og det handler, Ærligheten i dette finner du, og det finner du også i kapittel 5. Og dette handler i grunnen hele Høysangen om. Jeg kommer ikke igjennom alle kapitlene her, men du, du kan finne det igjen og igjen. Og da står det eh, at Jesus sier i kapittel 5.: Jeg har kommet til min hage, min søster, min brud. Jeg har samlet min myrra, min krydder. Jeg har spist min honningkake og min honning. Jeg har drukket min vin og min melk. Spis, venner. Drikk, drikk drikkelig, dere kjære. Det vil si det at han fikk oppleve dette, at menigheten var i blomst. Du og jeg var i funksjon, og at vi fikk lov til å bære frukt. Vi var lys og salt i verden. Jesus sier, 'Jeg er verdenslys'. Den som følger meg, skal ikke vandre i mørket, men ha livets lys. Så det er én ting som er i hvert fall sterkere enn mørket, det er vi klar over, og det er lyset. Vi har ikke satt til å forbanne mørket. Mange ganger så blir vi bedratt av dette at vi blir så negative, for det skjer så mye negativt i verden, og vi, alle nyheter vi får inn, det, det, det tar oss. Men vi er satt til å be og tro og skape forandring. Vi skal være et forandringens folk, et lysets folk, et folk med kjærlighet og godhet. Det er menigheten kalt til. Ikke til å syte og klage, men til å være med og skape forandring gjennom sitt liv. Er det å fornekte problemene? Langt ifra! Det ser vi. Vi møter det daglig. Du møter det i ditt eget liv, hvor du ser det Oi, Gud, du trenger å få mer tak på mitt liv. Det å være ærlig, det er å være sann. Men samtidig så har du denne oppdriften i livet ditt. I den prosessen, i den funksjonen, som du er i akkurat nå, så vil Gud føre deg og meg videre. Halleluja! Jeg blir begeistret for det. Så da kommer han til sin hage, til sin menighet. Og så er det da bruden, som er nå i en posisjon som er Dette er en litt viktig undervisning. Jeg sover, sier han, hun. Men mitt hjerte våker. Det er min elskedes røst. Han banker. Lukk opp for meg, min søster, min kjæreste, min due, min fullkomne. <laughs> der kommer han og presenterer igjen. Ja, Enda hun sover. Hun hadde slappa skikkelig godt av nå. Hun var ute av funksjon, men enda skjønner du det at Når Jesus bor ved troen i våre hjerter, så er vi ikke en dag frelst. Og rettferdiggjort så er vi en annen dag uh, ufrelst. Nei, det, det, det er der. Og han vil føre dette videre. Min søster, min kjæreste, min due, min fullkomne. Mitt hode er dekket av dugg. Han er jo frisk. Gud er vet du, evig present, akkurat den samme. Vike frisk og sterk hver dag. Og eh, mine hårlokker av nattens dråper Men når han kommer da for å kalle henne, så, så sier hun ja, det er All denne unnskyldningen det merker du jo. Ja. Unnskyldningens tra tragedie. Jeg har tatt av meg min kjortel. Hvorfor skulle jeg ta dem på igjen? Jeg har vasket mine føtter. Hvorfor skulle jeg søle den til igjen? Ja, nå har jeg det egentlig så bra i den situasjonen jeg er og slapper av. Hvorfor skal du nå komme igjen og uroe meg? Nei, det der og der Det, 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 det koster meg noe. Ja, det gjør det. Det koster noe. Det er, det er en utfordring. Og uh, <laughs> hun var ikke helt i laget på det der. Kjenner du det igjen sjøl når Gud kommer? Kanskje du skal bare bake en kake til naboen, Å, nei, eller du skulle ringe til noen, eller du skulle velsigne noen, eller det, det, det er, du blir minnet om en viss sum du skulle gi, ikke sant? Å Nei, men så kommer det Neleon til deg igjen. igjen og igjen, da. For også å hjelpe. Hvorfor skal jeg det? Ja, hvorfor skal jeg det? Det er jo andre som kan gjøre det. Hvorfor, hvorfor? Nei, det er, han sier, eh, min elskede rekker sin hånd inn gjennom åpningen, mitt indre begynner å lengte etter ham. Da begynner det. Nå vekkes lengselen igjen. Nå, nå, nå blir hun vekket opp. Oi, oi. Det er så bra. Han gir seg ikke. Han kommer igjen med sin godhet og sin nåde og kjærlighet. Og jeg sto opp for å åpne for min elskede, og mine hender dryppet av myra. Nå hadde hun fått en berøring, hun, hun hadde fått et sinnelag av ydmykhet, og mine fingre med flytende myra nedover håndtaket på slåen, så nå åpnet hun døren. Nå åpna hun døren helt. Jeg åpnet, men min elskede hadde vendt seg bort, gått. Wow! Benyttet ikke den tiden som hun hadde fått. Wow! Og hva skjedde nå, da? Ja, Dette har du og jeg opplevd. Det er ting du erkjente skulle gjøre, og så har du ikke gjort det. Og du kjenner 'Å, Jesus, du må tilgi meg. Jeg må hjelpe meg.' Ikke sant? Hva ble det med, med henne nå? Min sjel steg ut til ham når han talte. Jeg søkte ham, men jeg kunne ikke finne ham. Jeg ropte på ham, men han svarte meg ikke. Og det er liksom tider du synes, 'Å, himmelen er som kobber'. Nei da, han er der allikevel. Ja, men det er liksom i den sinnsstillingen og den, den posisjonen du er For det, det var noe som gikk forbi deg. Du handlet ikke når Gud sa du skulle. Fordømmer han deg? Nei, det gjør han ikke. Men han er der for at han skal undervise og føre oss videre. Dette har vi opplevd, vi, alle sammen av oss som har, har levd med Jesus noen år. Og så står det om vekterne, da. De som virkelig hadde ansvaret til å passe på byen fant meg. De, og tenk på det. Hun ville ha hjelp av disse, men de slo meg. De forsto ikke hennes og såret meg. Vekterne på muggeren tok sjalet fra meg. De som skulle hjelpe meg å ha, være forståelsesfulle. Jeg trengte jo hjelp nå i den situasjonen, for jeg syns at jeg, jeg hadde jo ikke det eh, samfunnet og, og, og den tilhørigheten som jeg hadde. Men disse lederne Nei, hva gjorde de? De slo meg. De såret meg. Og Så sier, er det tredje gangen du kommer nå dette ordet. Jeg besverger dere, Jesu, Jerusalems døtre Hvis dere finner min elskede, hva skal dere fortelle ham? At jeg er syk av kjærlighet. Nå var hun i den stillingen at Å, Jesus, samme hva alt er Det er deg jeg trenger. Alt jeg behøver, det har jeg i ham. Jesus, det er deg jeg trenger. Ja, hun var nå blitt bøyet. Hva er din elskede mer enn hvem helst annen elskede, du vakreste blant kvinner? Hva er din elskede mer enn hvem som helst annen elskede, siden du besverger oss slik? Ja, det er noen som spør oss om det. Som spurte bruden om hva, hva er dette med frelsen. Er det noe så voldsomt, da? Og hva er det, har det noe betydning? Ja, så kommer hun og forteller. 'Kommer brud, bruden?' Det er litt av en, en bekjennelse som bruden har. Utrolig. 'Min elskede', sier hun, 'er hvit og rød'. Utmerket fremfor titusener. Fremfor alle. Hun hadde nå fått en berøring av Gud og kommet tilbake igjen til noe av denne intimiteten gjennom en fase hvor hun hadde slappet av, kommet ut av kurs. Nummer to begynte å bli vekket opp og begynte å åpne seg. Og så trengte hun hjelp fra lederne, men hun ble slått og såret. Men hun var i en posisjon Nå, jeg vil gå med Jesus. Og nå har hun åpenbaringen. Hva? Hva er Jesus fremfor alle andre, da? Han er hvit og rød. Hans hode er som den fineste gull. Hans lokker er bølgete og svarte som ravn. Hans øyne som duer ved elver med vann. Badete melk, festet nydelig som juveler. Fantastisk bråk, altså. Hvilken åpenbaring hun hadde. Hans kinn er som et bed med krydder. Plantebed med duftende urter. Hans lepper er som liljer som drypper av myrra. Flytende myrra. Hans armer er staver av gull besatt med beryll, hans midje er bedarbeidet elfenben innlagt med safirer. Utrolig! Hans bein er som søyler av marmor, satt på sokler av fint gull. Hans skikkelse er som Libanon, utsøkt som sedertrær. Hans gane er søt, ja, alt ved ham er herlig. Dette er min elskede, dette er min kjærlighet. Min kjæreste Jerusalems døtre. For en presentasjon! For en åpenbaring! Ingen kan bruke sterke nok ord om Jesus. Hva han er. Hva han har gjort. Ingen av oss. Det ord rekker ikke, men det er jo så flott. Jeg skal ikke gå inn i alle detaljene på dette, men du kan lese det selv. Du kan få det med. Å, det inspirerer deg. Det gleder deg. At, tenk at de kan gi ham all ære og pris. Av nåde, ved tro, har vi fått lå til og blitt frelst, og Gud vil føre oss videre. Og så er det det, altså Når vi går videre, da, i kapittel 6, så står det at uh, brudgommen igjen kommer. 'Min kjæreste', når vi leser fra vers 4. Du er vakker som Tisha, herlig som Jerusalem, fryktige dyne, som en hær under vannet. Altså dette med at vi får lov til å leve et rent liv. Et liv som skaper refleks. Refleks redder liv. Det vet vi å bli brukt når det gjelder Vegvesenet og trafikksikkerhet. Men sånn er det også refleks i ditt liv. Det du er, det du gjør, det du lever ut. Refleksen av Kristus, av godheten, redder liv. Yes. Og det gjør deg også farlig for dem som har med mørkets makter å gjøre. Og så kommer han igjen der på det vi var inne på i, i Høysangen 4.: Vend øynene bort fra meg, for de overvelder meg, De tår er som en geiteflokk som bølger nedover Gilead Så kommer det om tennene igjen. Og de er som tvillinger. Og han gjentar alt dette som han gjorde før. Gjentagelse igjen og igjen. Peter sier jo også det. Ikke at dere ikke vet det, men vi trenger å gjenta det. Nettopp dette. Hvor vakker du er. Hvor fin du er. På grunn av Kristus i deg. Identiteten din. La den være Kristus, som hjelper deg. Når du merker at du kan bli såret, misunnelig, når du blir eh, fornærmet. Skjønner du det? Er, fornærmelse er jo betent egoisme, egentlig. Og alle disse tingene som uh, Disse smårevene som vi har lest om i høysangen, at, at han får fange de. men det at du bekjenner, "'Takk, Jesus, dette vil jeg ikke ha.' Jeg vil ikke ha dette.' 'Det er du som skal få lov til å rense meg og fylle meg.' Amen! Du er med. Og så står det videre Det er 60 dronninger og 60 medhustruer og jomfruer uten tall. Men det er bare én som er min lue, min fullkomne, min mors eneste, den utvalgte for henne som fødte henne. Pikene så henne og priste henne salig, og dronningen og medhustrene, de lovpriste henne. Og da kommer jo dette:" Hvem er hun, som stråler som morgengrøden, vakker som månen, klar som solen? Fryktige, de høres ut som henne her under sine banner. Slik er en menighet, som er på fremdrift. Vi er livsfarlige for mørkets krefter. Denne verdens gud råder i verden. Hvor lenge råder den? Ja, til at menigheten er lys og salt der vi er, for lyset er sterkere enn mørket. Men det kommer en dag da djevelen skal bindes i tusen år. Yes! Og så kommer det en dag at han for evig skal kastes i ildsjøen. Men så lenge vi er her nede, så lever vi en, i en fight, i en krig. Gjør vi det, sier du? Ja. Troens krig. Ikke mot mennesker, men også stå fast på golgata Og Derfor er Høysangen så viktig for meg å lese, og for deg også, så jeg kan begynne å identifisere meg hvordan Gud ser på meg, og at jeg kan få tro og kraft til å leve ut Kristuslivet. Han. Som bor i oss. Halleluja. <laughs> det er så bra med Guds ord. Og så gikk han ned i nøttehavene for å se om det var blitt grønt i dalen, om vintreet hadde skutt knopper, og granatepletrærne hadde blomstret, om det var utvikling, for i visste av det hadde min sjel tatt meg opp på vognene til mitt edle folk. Og så kommer det, Vend tilbake, vend tilbake, Sulamitt, vend tilbake, vend tilbake, så vi kan se på deg. Det er jo dette at vi kan få lov til at, Ja, han ønsker å se og ha nærkontakt med oss. Og hva, da sier hun, 'Hva vil dere se i skjulet mitt?' En dans som vi må ha inn. Og det finner vi når, når du leser om Jacob, hvordan, det var, hvordan han møtte englene. Og Det gikk opp og ned på denne stigen som var satt opp der til himmelen. Og englene de er jo en viktig faktor. Vi er ikke fokus på engler. Langt ifra. Fokus er Jesus. Men englene er tjenende ånder, som hjelper oss. Du, du kan merke dem enkelte ganger. Hvordan de, de, de står deg nær. De er der for å gi styrke og kraft. Men det er fordi du lever med Gud. Du er ingen engel. Ikke jeg heller. Langt ifra. Vi er mer enn det. Langt men de er gitt oss til nettopp det styrke og hjelp. Og det er mange funksjoner som englene har. Det er jo en svær bibeltime for seg selv, hva de fungerer i på mange forskjellige områder. Yes. Så her har vi uttrykket igjen, begeistringen igjen, kalte fellesskapet, fra Jesus selv, og responsen, som vi ser fra bruden, hvordan den lengter. Og Det er jo viktig da, at vi er våkne i denne tiden. her. Natten kommer hvor ingen kan arbeide. Vi nærmer oss helt klart dette med Jesu gjenkomst. Det er I den første kristne tid og i en levende kristen menighet så er jo dette med Jesu gjenkomst vitalt og til stede. Hvorfor det? Jo, fordi det, det har med kjærligheten til brudgommen, bryllupet, som skal skje. Men samtidig så er vi nøkterne og arbeidsvillige. Og ser at vi skal jobbe mens det er dag, og vinne mennesker for Jesus Kristus. Og da er det brudgommen kommer igjen. Og igjen finner vi dette fra kapittel 7, hvor 'vakre dine føtter er i sandaler'. Du fyrstedatter, kurvene om dine hofter er som en smykke og et verk av en dyktig håndverkers hender. Navlen er som et drikkebeger, det mangler aldri vin. Din midje er som en hvetehaug, omkranset av liljer. Bryster er som dådiskalver, tvillinger i en gasell, og din hals er som elfemenstårnen. Han kommer igjen med dette, hvordan du utvikler deg, hvordan du går. Og fagre er de føtter som kommer med fred og godt budskap. Yes! Det er en, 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 en velsignelse. Og han kommer igjen og igjen og, og snakker om 'di nese', som er Libanons tårn som ser ut mot Damaskus. Det er godt at vi har luktesans. Det er vesentlig. Du kjenner forskjellen, gjør du ikke det, når du går forbi en gjødselaug eller når mor baker boller hjemme? Det gjelder å ha en åndelig luktesans i denne tid, for forførelse er det mye av. Men det er kjærlighet og godhet der. Der er det noe av dette som vi kan kalle når, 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 når mor eller andre baker boller hjemme, det dufter vet du, Eller nybakt brød ah, det, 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 det vekker appetitten. Du spiser tre skiver mer enn det. Slik er det også når, når åpenbaring og liv er i, i Guds menighet, og i, som er jo da livene våre. Og Det står her altså at 'din nese er som Libanon tårn som ser ut mot Damaskus'. Du har en profetisk nese. Ja. Isakars barn forsto seg på tidene. Hvorfor det? De levde hadde en åndelig nese. De forsto hvilken tid de levde i. De gjorde det. De forsto det godt. Og de visste hva de hadde å gjøre. Oi, oi, oi! Det er å ha en åndelig, profetisk nese. At vi kan få lov til å leve i det siktet. Og de tode kroner som karmel, håret på de tode er som purpur. Kongen blir fanget i dine lokker. Å, oh, hvor vakker og herlig du er! Så her har vi igjen og igjen det, det, det er mye av denne repetisjonen for at det skal gå inn i bruden hvordan hun er, hva hun har. Og hvilken velsignelse hun er også for Jesus, og motsatt. Og da er det, det kommer igjen nettopp dette at Kom, min elskede, la oss gå ut på marken. La oss tilbringe natten i landet, i byene. Altså Hva er det Jesus uh, sier i Matteus 28? Meg eiet all makt i himmel og på jord. Gå derfor ut. La oss gå ut. Og se på situasjonen, hvordan det er iblant menneskene. meg er eiet av makthimmelen på jord. Gå derfor ut Ikke gå inn, men gå ut og gjør alle folkeslag til mine disipler. I dere døper dem. I Faderen, i Sønnen og Den hellige ånds navn. Og lærer dem til å holde alt det jeg har befalt dere. Og se, jeg er med dere alle dager inn til verdens ende. Så det er en verdens ende, men det tar sin tid enda. Det kommer til å skje svært mye. Og som sagt før Bruden venter på bortrykkelsen. Han venter på bryllupet, så klart. Det, denne hjerteskledesdagen. Det, det blir en fantastisk dag. Tenk at du og jeg er invitert. Tenk at du og jeg får være med. Og tenk at du og jeg får lov til å tjene den herre Jesus Kristus. Hvilken nåde. Tenk på hvilken nåde at jeg fikk lov til å ta imot ham. Og han bevarer og styrker. Yes. Så la oss gå ut på marken. La oss tilbringe natten i landsbyene. Og det er de, da, som er ute blant folket og er ute om natten for å se på nattelivet. Kan være med som lys og salt for å være med og hjelpe. Yes, det er så viktig. Og la oss gå tidlig opp til vingårdene, la oss se om vintreet har skutt knoppene, om drueblomstene er sprunget ut, om granatepletrærne står i blomst. Der vil jeg gi deg min kjærlighet! Det dufter av alle runene, og ved våre porter er det utsøkt frukt, alle slag, nye og gamle, jeg har samlet dem til deg, min elskede. Ja, det har vi gjort. Det er så viktig. At du og jeg kan få lov til å gi ham all ære. I det alt det Gud bruker deg til og meg til At vi får lov til å innby våre lit til Jesus hver dag Så er det Han som skal ha all ære og pris. At det er en bønn at du gjennom disse undervisningsseriene her kan bli oppbygget på din høyelige tro. Få du og meg en enda større lengsel til å tjene Jesus. Bruke tid sammen med ham. For det det Jesus egentlig lengter mye etter, det er at vi har tid sammen. Sånn er det med ekteskapet også, som fungerer. Vi trenger tid sammen. Og gjennom tid sammen så kommer det fellesskap. Intimitet. Kjærtegn. Godhet. Og det, det er jo det denne sangen handler om. Om at nettopp dette kom nær meg. Jeg vil velsigne deg, klemme deg, kyss fra din munn. Du skal få merke min godhet. Du får merke Guds parfyme over livet ditt. Og du selv bringer denne parfymen ut til andre. Kom, la meg få klemme deg. Styrke deg, gi deg nytt mot. La meg få lov til å dra deg nær inn til meg, så du kan få kjenne. Jeg svarer bønnene dine. Jeg leder deg og styrker deg. Det er mitt hjerte for deg, sier Gud. Det er dette er hans hjertespråk. Så at uh, Gud styrker deg og I hverdagens kamp, strid, velsignelser og seire. Så nå ønsker jeg bare at denne avslutningen av, av høysangen her At jeg har lyst på å be for deg og styrke deg. Og har du ikke invitert Jesus inn i livet ditt, så kan du bare si ja takk nå. For jeg har nevnt dette skriftstedet, Johannes 1,12. At alle dem som tar imot ham Alle. Det gjelder deg. Alle som tar imot ham Hva gir han rett? Jo, han gir deg rett i dag til å bli Guds barn ved å si ja, takk. Takk at jeg får tilhøre deg. Skal vi be sammen og styrke deg, familien din, naboene dine, misjonærene du ber for, nasjoner du ber for? Tenk at vi kan få være med og påvirke. For det var det bruden gjorde. Og det var det også som var mye i brudgommen, at forstå at bruden skulle forstå. du, er så viktig for ham. Ja, Jesus, vi takker deg, for vi har en åpen himmel. Takk for vi har en god Gud, en god Far. Og takk for at ordet som er sådd ut nå, skal bære frukt. Jeg ber om det, Far. At det skal bære frukt. At vi kan ta ditt ord til oss. Hvordan du presenterer oss. Og at vi kan få ta det i vårt hjerte og hylle deg. For du er verdig. Du er verdig all pris og ære. Takk for de som er kommet til troen under denne serien her. Takk for de som er blitt styrket. Det er jo du som skal æres. For ditt ord gjør det. Din ånd gjør det. Din kjærlighet gjør det. At vi kan få lov til å bære frukt som er omvendelsen verdig. Takk at du fulgte med, da, og Guds velsignelse over deg, din familie, ditt arbeide og alt det du driver med. Jeg legger Jesu navn på deg, og jeg legger Jesu välsignelse på dig amen